Når vi da kjører hjulbobben, og vi kommer da i kurve mellom kurve 12 og 13 her sånn, da har vi da ca. 100 km i timen, og da ca. 3 G i hver kurve nedover. Så da, farten den øker da fra toppen, den øker gradvis, og etter hvert så vil du da kjenne at det blir en eksplosjon at du sitter klistret i veggen. Det vil da passe i målet her sånn. Og jeg stopper, og da er det sånn, hvor er jeg nå? Så det er mange som ikke vet hvor de er enn. Morsomt. Jeg vil ikke få dem i buksa engang. Ja, det var nesten faktisk litt sånn. Hvis den glemmer å puste, så kjenner jeg at det blir litt sånn. Ja. Det var tøft.